Risikoen for biologisk smittefare gjennom kontakt og dråpesmitte eksisterer på alle arbeidsplasser. Arbeidsgiver må kartlegge, risikovurdere og iverksette tiltak. Uten forebyggende tiltak kan sannsynligheten for smitte være meget stor og konsekvensen svært alvorlig. Noen enkle tiltak vil endre dette risikobildet. Nå skal vi se på noen av de endringene vi har gjort. For å redusere sannsynligheten for smitte, så er et av de første tiltakene for både ansatte og besøkende å sprite hendene. Allerede med dette har vi redusert sannsynligheten for smitte. I vår virksomhet har vi ulike avdelinger som vi definerer som kohorter. Skal vi bevege oss mellom kohorter, eller det er mindre enn en meter mellom kolleger, så benytter vi munnbind. Når vi ankommer kantina, øker sannsynligheten for smitte. Derfor har vi iverksatt ulike tiltak som maks antall personer til stede og 2 meter imellom de som spiser. Når vi er ferdig med å spise, spriter vi bordflaten. De samme reglene gjelder under møter. Er vi for mange til stede, gjennomfører vi dette digitalt. Kontaktflater som tastatur, telefon og kopimaskin er alle potensielle smittekilder. Så for å få ned sannsynligheten for smitte, må vi tenke renhold. For å redusere konsekvensen ved smitte har vi pålagt alle i risikogruppen hjemmekontor. Og så får vi bare håpe at alle snart får en vaksine, slik at vi får redusert sannsynligheten og konsekvensen til et minimum.